Ja, det var det neste. Lilana Pavlovic, med dere. Det er oss. Hei, doktor Størmer. Vær så god. Ja, hva bringer dere hit? Det er altså min kone da, som har hatt litt vondt i maven i det siste. Snakker ikke du norsk? Nei, hun snakker ikke norsk. Hun har vært her i et år bare. Akkurat. Men du har bodd her mye lenger, hører jeg? Ja, jeg har vært her i 20 år da, og hun er min ungdomskjæreste, så ja, vi giftet oss i fjor. Akkurat. Så hyggelig. Mm. Du får oversette litt, du da. Mm. Jeg skal hjelpe deg så godt jeg kan. Mm. Kan du fortelle meg hvordan dette begynte? Jo, altså, sist søndag da, så lagde jeg middag. Fordi jeg liker å lage mat, og jeg liker å være interessert i mat da. Men hun ville ikke spise da noe av maten. Så lagde jeg litt te til henne, og det drakk hun, og så kastet hun opp teen da. Og så har hun da ligget på sofaen og vritt seg, klaget på smerter. Mm-hmm. Kastet hun opp flere ganger? Jeg kastet opp flere ganger, faktisk. Mm-hmm. Hvor lenge var det dette? Det var en stund, og så gikk det over. Mm-hmm. Siden det er første gang dere er hos meg, så gjerne ha litt bakgrunn. Mm. Er hun i arbeid? Nei, ikke enda. Røyker hun? Nei. Hva med alkohol? Altså, vi tar litt vin da til maten, det er godt. Det tar vi til et godt måltid, så mellom vin er på oppgjømmel takk for det. Jo, så lenge det er med måte. Mm. Gjennomførte svangerskap? Gjennomført. Har hun født? Har hun barn? Ja, sånn, ja. Nei, vi har ikke barn enda. Vi skal. Vi jobber med saken. Ja, det er godt. Noen aborter? Provosert abort? Spontan abort? Nei. Ikke noe sånt. Har hun vært operert noen gang i magen eller noe annet sted? Jeg vet ikke. Kunne du spurt henne? Aha, jeg pyta doktor, jeg sier operis eller neka stomak. Jeg sier operis eller stomak. Kad mi je bilo 13 godina, operisala sam slepo crevo. Da, jeg husker det når jeg var. Altså, hun opererte blindtarmen da hun var 13, da. Det husker jeg veldig godt, fordi da kjente vi hverandre da også. Vi gikk i parallellklasse da, og jeg husker den dagen hun ble lagt inn. Og det er eneste gangen hun har blitt operert? Ja, jeg tror det. Ja. Mm. Mm-hmm. Nå i forbindelse med at hun har hatt vondt i magen, har det vært noen endring i vannlatning eller avføring, farge eller konsistens, hyppighet? Pita doktor, hva er det over i det så vet seg, eller så er det ok? Kako misliš, pa u redu. Normalt. Hva med utflod, blødninger, noe normalt? To dårlig. Je normalno. Šta? Pa ono, šta ono vaše. Koje naše? Det er normalt det også. Mm-hmm. Da hun hadde disse magesmertene, hvor i magen satt det høyt opp mot brystbenet eller ned mot underlivet, sidene? Jeg er litt usikker, jeg vet ikke. Kan du spørre henne? Spørre henne, ja. Pita doktor, gdete katetobolle, gdete bolle? Boleo me stomak najviše. Najviše me bolelo ovako u ovom delu, ali danas me ne boli tako jako kao što me bolelo juče. Juče je bilo strašno. I ja mislim da nešto stvarno nije u redu, zato što su bolovi tako oštri i probadaju me. Da. I onda osjećam čak i u vratu bolove. To se širi do vrata, pa onda imam glavobolju, pa mi bude mučnina. Det er altså... Hun har vondt for det meste her oppe da, over maven på en måte. For det meste. Ja, akkurat. Får nesten undersøke henne litt også. Det er greit. Men først går vi inn på laboratoriet, så tar vi noen prøver, for de får vi nok svar på med en gang. Da gjør vi det. Hvis dere blir med meg ned her. Bli med meg. Ja, nå finner jeg ikke noe unormalt når jeg undersøker henne. Og de prøvene vi tok var også helt normale.
Er det noe annet som plager henne? Altså, nei, hun virker blid og fornøyd ellers. Altså, det var disse smertene da, i maven. Tenkte at hvis du hadde noe smertestillende å gi oss? Jo, jeg har jo i og for seg det. Kunne være fint å høre hvordan hun har det ellers. Ja. Bitte til doktor Kakoti. Hvis en kakos sa oss, ikke kakos. Šta pita kako mi je, rekla sam da imam bolove u stomaku i glavobolje i mučninu, šta više hoće. Da, ali pitate, mislim, kako si uopšte, mislim, kako je nam, kako smo mi, kako ti u Norveškoj i to. Pa dobro. Sam sier at hun har det bra, altså, det er... Og vi har det bra, altså, vi har et godt ekteskap, og jeg passer godt på henne, og... Ikke noe å klage på her, altså. Hun har det bra.